YouTube, og velkommen til Toffen05. Og i dag skal vi spille 2-3 survival games. Eller noe. Nei, jeg får se hvor mange jeg rekker. Oh, holy moly. Holy moly. Oh yeah. Yeah boy. Hvem skal vi ta? Vi tar Egypt. Jipp, det tar vi. Vi tar Mr. Egypternes. Egypt. Ja, jeg leker litt med mine Minecraft skills. Enderman. Min Enderman. Nei, jeg gidder ikke lenger. Og min Creeper. Så mine, alle mine kule Minecraft-figurer. Hva? Åh! Er du Luigi? Eller Mario? Nei, ikke noe Mario. Der er Mario! Og de teamer, jeg vet det. Fordi de har liksom likt skin på måte. Nå har vi litt OP gear, men ikke det beste. Jeg skal ikke begynne å YouTube så lenge, men jeg har slettet Bandicam, åja. Fader da. Suger. Å, fy søren. Fy søren, jeg er så død. Jeg vet ikke hvorfor jeg følger etter, men det er det eneste jeg får gjort. Fy søren, nå. Og nå har jeg litt bra støff. Og jeg må konsentrere meg på hva som skjer. Så, jipp. Jeg må bare løpe. Det er den som jeg får gjort. Jeg kan ikke noe annet.
Jeg må ta han. Nei, så er jeg død òg. Det var noe dritt. Hvilket game skal vi ta? Skal vi ta Eldor? Det blir nok Allentower. Kom igjen nå, gutta. Kom igjen, start nå, gutta. Kom igjen nå, gutta, boys. Kom igjen! Okay. Hva med drepe deg? Drepe alle? Skal vi vinne? Vi skal vinne! Se så glad nissen er, kommer han med pipa med mye klær. Og du får ingen chest. Du er død. Ja. Hvis du ypper deg sånn, tar noen chest eller noe, så dør du. Sorry, mannen. Oh yeah. Jeg er glad for du døde, mann. Nei, du er girl, som jeg kaller deg. Håper ikke det er en fugl her som jeg så. Kanskje det var penger? Penger. Bare gi meg penger. Kom igjen, gi meg penger. Åh. Ok, nå har jeg bra stuff. Til og med level 1, gutta. Åh, shit, pommes frites. Å, fy søren. Noobs. Å, teams. Noobs. Å, du suger, ja. Jeg kunne ha drept deg, men dere var for dårlige. Å. Det sugde. Ok, YouTube. Ha det bra. Håper dere abonnerer. Sett inn en like. Det ble ikke så lang video i dag. Ja, da ses vi snart, YouTube. Ha det bra.